Så det første vi kan gjøre, det å sørge for det med poeng. Og da må vi gå til design. Så må vi lage en liten merkelapp på canvasen der. Vi går inn på stage. Og så trenger vi en canvas label som ligger under alt her. Du ser her nede. Drar jeg den inn i skjermen. Vi kaller den for poeng label. Sånn. Ser du at den ikke så fin å se på, så vi tar fargen og forandrer den til hvit. Og bakgrunnsfargen, når du trykker på det, så må du trykke på den helt nede hjørnet der, som der det står transparent, som betyr gjennomsiktig. Da vil du få hvit skrift der. Det går an å endre størrelsen på skriften. La oss si 10-22. Da blir den litt større. Så flytter den labelen opp, og inni den så skal det jo stå poeng, kolon 0. Men en sånn label, du kan ikke bare si at den skal stå midt på skjermen ved at du trykker 100, skriver 150 her, fordi den justeres etter hvor den første bokstaven starter, så her må det bli litt mer at du bare plasserer den sånn at den ser grei ut. Y-en kan jo være 15, det er jo greit. Sånn. Altså for å få til å gi poeng her, så må vi jo inn i blokkene, og så må vi jo gå dit aliensen blir skutt. Det er jo litt lenger ned her. Se. Her ved en rakett type collides with. Så tar vi og ekspanderer den der. Aliens die har vi noen lyder her, og så må vi øke denne poenggreia. Men før vi gjør det, så må vi lage oss en ny variabel som vi kan kalle for poeng. Så vi tar og initialize en ny app-variabel som vi kaller poeng. Til matematikk og null til å begynne med. Den skal jo være null når vi starter. Og så skal den oppdateres hver gang en alien blir drept av et skutt. Så når vi kommer hit og aliensen blir skutt, vi har jo flere her. Eller en type 1, 2, 3, så må vi øke, da går det på change der, variabel alien til den bytter poeng, og så øker den med, la oss si, 100 poeng, sånn at du får 100 poeng per alien. Men det er jo ikke nok, fordi du må jo oppdatere denne labelen som vi nettopp laget, så vi må gå på label her nede, og så ta from poeng label set text to, og da må vi ha et sånt sammensatt uttrykk som du finner på text og join, den her. Putt den inn der. Nå skal vi først ha poeng kolon, og så husk på mellomrom. Og inni der så skal vi putte den poengvariabelen, så det her sletter vi. Det er litt blokk. Så finner du den variabelen her borte, på app-variable poeng. Der. Og det samme skal jo skje på de andre to, så vi trenger en duplikat av begge de her, som puttes inn i lapsen her, når alien type 2 blir truffet, så skal det her skje igjen. Vi får 100 poeng for den nå, og så må vi duplisere der, duplisere der. Kunne ha en liten funksjon på det der hvis du vil ha det da. Men så det siste, når alien type 3 blir truffet, så skal det samme skje. Du skal få flere poeng. Så vi kollapser den. Så for alien, når rakett collides with alien type 2, og when rakett collides with alien type 2, 1 og 3, som vi har her i de små blokkene som har kollapset, så skal vi få 100 poeng til. Noen gang går det jo litt trekk, men vi kan prøve en live-test her. Her kommer det opp, så nå skal det være sånn at hvis det skyter noen. Så får jeg 100 poeng. Så det stemmer. Ok.